Nei, ja, det er det. Hva var dette? Inni barracks, inni barracks, for en hangar. Jeg ser en, jeg ser en. Satan! Er det en på heaven bak kontrollene? Er noen nødt, for jeg springer rundt. Vent, jeg har fått barracksen. Inni bygget, inni bygget, inni bygget. Er det en i buska? Jeg dreper alle jeg ser. Aste, aste. Hvem sitter i buska? Faen, ja, han datt. Helvete, jeg dro inn i kontrolltower. Fucking, faen. Två pass var det. Hva som ligger her da? Oi, jeg er ute. Jeg skjøyte hvert på den bandit uten Gilly. I buska bak kontrolltårene. Men så gikk kontrollen. Hvem som ligger i trappa av kontrolltårene? Bare skjøt. Tok han, tok han. Jeg dro opp det ved trappen. Åh, noen som skytter på meg. Det er noen inne i barracks her nå. Jeg er i kontrolltårene under trappa. Inne i kontrolltårene? Ja, under trappa. Så don't fucking shoot me. DMR. Aste, aste. Faen, så skyter jeg. Det ligger en under buska, han er ikke død, men han blør. Han er sikkert i svime. Hvor er buska ned igjen? Bak kontrolltårnet, mellom kontrolltårnet, på den haven. Det går litt, det er også en jeg vet. Jeg ser han ligger og blør. Inne i buska. Det står en zombie der sånn nå. Nå er han død. Hvem er det som spreng bak... Det var Shadow Moses som sprøtte av meg. Fikk en bandit kill. Ja, hvor mange var jo skjøyta på der nå? Kommandore! En sa han har M24 i bekken, Shadow Moses. Det er jo Kommandore av gjengen! Det? Shadow Moses er jo med TH-gjengen. Hvem er det, ja? Martin. Ja, Martin også er en sånn TH-gutt. Ja, ingen flere tårn i hvert fall. Tårn er tomt. Hvem som skyter så mye? Hvem som skyter så mye? Er det oss? Ok, inni kontrolltårnet ligger Shadow Moses. Han har M24 i sekken til den som har lyst på den. Han som ligger under buska. Det er Martin. Er det Martin, ja? Hvem som roper skyter meg for faen? Det er en som er livet, det er en som er livet. Ja, han er i livet. Kom ned, ja. Hvorfor dreper du meg? Hvorfor dreper du meg? Hacker detected. Skjønner du ikke det, eller? Hvordan var det våpen av? Du må skrive på kartet. Lockdown her oppe. Ok, inn i kontrolltårnet så ligger det en Shadow Moses. Han har backpack, British backpack, M24 i sekken. Ikke dreper. Ingen skudd nå. Nope. Det er så bra. Kom inn her bare. Pju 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 pju. Så ligger de døde alle sammen. Man har tømt en sånn 556-boks. Var det noen annen enn jeg som døde? Kun du. Oh, my favorite weapon. Hvordan kan han Commodore på to plasser? Det er Commodore. Kanskje spawnet inn igjen når han døde. Han er han da. Det er Commodore, men det ligger en annen kropp her som samme navnet. Her er Commodore, ja, hva faen? Bli her jo. Skal han ha døde, så prøvde han å komme seg opp hit. Ja, for Shadow Moses hadde to like.
Hva er status på bilene, hvis det er en lastebil? Nei, jeg tror ikke. En lastebil, jeg har mistet dekket, faktisk. Det er bra. Det er en lastebil. Ja, vet du hva som? Vet du hva som sånn, så? Tvert. Høyre front her. Åh, ganske. Faen, pass på her, snakker jeg litt, så det ikke spawner inn. Ja, jeg så på den i sted.